Og vi fikk tavla 83 eller høyere. Og Øsil! Øsil, det er walkout, 88 rata, og der har vi vår første walkout. Se på Øsil kommer ut da. Modric. Vi har den siste megapakken her nå. Kan vi avslutte Squad Battle Rewards-ene våre med noe sjukt? Det er vårt, nok en gang. Please, vær så snill, ikke noe troll, men noe dårlig fransk. Spiss! Åh, noe sett! Jeg var sikker på at det var Giroud jeg kom til å få. Jeg var sikker på at det var Giroud, så jeg bare stoppet opp. Bro, freaking Lacazette. Altså, jeg bare ventet på at det skulle være Giroud og en tidenes troll nok en gang. Men så er det freaking Lacazette. Hvor mye er denne gutten verdt? Hå! Bro! Det er bra. Come on. Italia. Sentral midt Marquisio. Verratti. Det er walkout. Det er walkout, er det ikke? Ja, to walkouts. To walkouts. Det er fart. Faktisk to walkouts, så jeg klager ikke på det, ass. Kan det være noe annet? Åh, to infoms! Hva jeg fikk for denne her igjen, da? Vi får premium guldspillepakke. Come on, EA. Det er board. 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 Come on. Belgia. Zoom. De Bruyne! Nei, nei, nei! Det er De Bruyne! Oh my god! Come on. Han og han vil gjerne få bedre enn Casemiro. Åh, Bård! Yes, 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 yes! Åh, Ibborn! What? Fransk? Høyre mitt? Er det Alessandrini? Ja da! Altså, det er en inform. Det er kanskje ikke den mest interessante informen, men det er fortsatt en inform, så jeg er brukbar for meg, da. Åh, Bård! Åh! Jeg fikk skru bort. Angler? Et forsteg? Jeg blir forestyrt. Lurt. Det er helt vanlig gul. Belgia. Keeper. Courtois. Courtois! Yes! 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 Det er en av keeperene som jeg har ville ha fått inn i laget mitt. Og her får vi Courtois som sklir inn. Ok. Come on. Våres første Foot Champions-pakke på FIFA 18. Belgia. Monier. Tja, det er kanskje ikke den dårligste, men... Ok. Please, noe som er brukende. De spør hvordan du er, og du må bare si at du er fint. Men du er ikke veldig fint, men du kan bare ikke komme inn i det, fordi de aldri kommer. Come on, hey. Please. Det er... Åh! Nei! Icon! Du kødde! Min første icon! Pippo Inzaghi! Du kødde! Oh my god! Jeg takker selvfølgelig ikke nei til noe som er brukende. Please, hjelp noe bra, please. Belgia, spiss. Ja da! Mertens! Mertens! Oh my god! 88 rata, gold 2. Nei, nei, det er urettferdig mot folk som får elite månedlig. Det er urettferdig, rett og slett. Enn at jeg ikke fikk board engang. Chile. Venstre mitt. Alexis! Jeg vet ikke hvor mye han går for, men... helt innenfor. Board i hvert fall. Åh, inform! Engelheim. Venstre wingback. Ashley Young! Yes! Ashley Young! Team of the group stage. Come on! Brasil! Høyreback! Åh, team of the group stage igjen! Jo! Brasil! Fuckings høyreback! Nåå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 
Der ja! Let's go! Come on! Portugal, spiss! Nei! Nei! Ok, kanskje det er noe bra da. Frankrike, SDM, please. Kanté! Yes! Yes! My boy, Kanté! Vanlig board, det går fint. Det kan fortsatt være Frank... Se ham. Nei! Hæ? Hva er det her? Så får vi Kanté og Pogba i de to siste. Og så får vi faktisk en... Nei. Nei. Kan vi få en bra info i denne pakken? Yes! Endelig! Så kommer det sørkoreanske flagget opp, og det var bedre på tide. Det har vært nice. Vi får bare vente og se. Hva er det her? Nederland. Det er Van der Sar. Det er kanskje noe av det dårligste vi kunne ha fått. Det var Tyskland. Mesut. Özil. Ikke dårlig, ikke dårlig. Vi starter med en board her. 88 minutter og spiller. Helt ok i fra 50-pakke. Brasil. Midtstopper. Det er Thiago Silva. Det var vel en delay. Jo da! Vi får andre skylde, ikke så verst bursdagskortet. Det er bursdagskort. Ok, da vet jeg hvordan de flere der skylder. Det var faktisk helt magisk. Tyskland. Zoom. Ohoho! Yes! Yes, baby! Det er faktisk en av dem jeg hadde mest lyst på. Julian Draxler. Åh, det er Icon! Det er Icon! What the fuck? Tyskland, det er... jeg skulle ikke si at det var Myreslag Klose, men det er en annen tysk ganske. Wow! Altså, jeg klager ikke. Myreslag Klose, Icon. Jeg har ikke åpnet veldig mange packs, altså. Og så får vi en Icon allerede. Frankrike, det kan være mye bra. CM, det er Pogba, please. Yes, let's go! Paul Pogba kommer ut i England-drakta. Og Dabbe, selvfølgelig. Det er sinnssykt. Det er gøy! Let's go! Så da har jeg fått den nest beste spilleren i verden. Da er det bare å få tak i den beste spilleren i verden. Helge av små. Jeg sa, det er Meitens. Nei! Side! Nei! 90 meter av side! Kom igjen, Sergio Ramos. Yes! Sergio Ramos! Kom igjen, Aguero nå da. Yes! Yes! Kante! Let's go! Uruguay, spiss. Please, Suarez, ikke. Yes, Suarez! Let's go! Hva? Uruguay, spiss. Yes! Yes! Let's go! Endelig! Nå har vi Ronaldo, vi har Messi, vi har masse bra. Det er så deilig. Det er så sykt.
film, s'il vous plaît, les enfants, Cristiano Ronaldo.